Og så så jeg du gikk der. Og så tenkte jeg, nei. Men så plutselig så gikk den til venstre, så røya satt igjen, så jeg sto og så på røya. Sånn gikk den oppover. Sånn gikk. Og da tenkte jeg, faen, hva skal jeg gjøre nå? Og så hørte jeg. En datt. Ja, ah, deilig. Nå bare gir jeg igjen. Kjør, vent da. Du kjenner, jeg tror du har en 5 kilo skala. Det tror jeg også. Du kjenner. Du så første skuddet, og så datt den litt. Andre skuddet, boom. Jeg så jo røya på bakken. Foran han. For Arcos. Faen, den har den, ja, oppå der. Spretter ut fra 5 meter, sånn. Og så gjør jeg sånn. Og så satt den på sånn 15 meter. Vent at du filmer, ja. Jeg filmer, ja.